Ja, god dag, god dag, alle sammen. God dag, god dag, god dag, god dag. Ja, så, ja, det er greit, se det der. Sett dere ned nå, barn. Sånn, ja. Ja, vi skal altså ha opplesning i dag, og jeg håper dere har lært vers utenat, alle sammen. Du, Doffen. Ja, god dag. God dag. God dag, god dag. Ja, takk, du behøver ikke si det mer nå. Jeg spør om du, kunne verset ditt utenat. Ja, da. Jaha, nå skal jeg først lese det sånn som det skal leses, og så kan du lese det efterpå. Nytt og sjang for dyra. Godt nyttår for alle på fire og to, for kua med klave og hesten med sko. Det er deg, Doffen. Altså, nytt og sjang for dyra. Nytt og sjang for dyra. Jaha, og videre. Godt nyttår. Takk i like måte. Ja. Nei, det er jo verset du holder på med nå. Altså, nytt og sjang for dyra. Altså, godt nyttår. For dyra. Nei, for alle. For alle dyra. Nei, det er godt nyttår for alle på fire og to. Kan du det? Fire og to, ja, det kan jeg vel. Det er seks, det. Ja, det er seks, ja. Ja, fire og to. Nei, det er jo ikke et regnestykke vi holder på med nå. Det er verset ditt. Altså, nyttårssang. Godt nyttår. Og takk for det gamle. Hør nå her, da. Godt nyttår for alle på fire og to. Ja, det er fire og to. Ja, så videre, da. For kua. Med krave. For kua med krave, ja. Nei, det er ikke krave. Klave. Kua går da vel ikke med krave, vel? Nei, det var litt rart, synes jeg. Men så tenkte jeg at den kanskje skulle i selskap. Nytt av selskap. Ja, det kan gå. Det heter klave, altså. Det er noe sånt som man har om halsen, vet du. Ja, er ikke det en krave, da, det der om halsen? Ja, om halsen. Jo, det er en krave. Men det er jo ikke det vi snakker. Vi snakker om kua nå. Hør nå her, da. Godt nyttår for alle på fire og to, for kua med klave. For presten med sko. For presten med sko, ja. Nei, det er ikke presten, hesten. For hesten med sko. Altså, med kua med klave. Hva er det, klave? Nei, klave, klave. For kua med klave. For presten med klave. For presten med klave. Nei, men, ja, han har krave, men det er jo de sko. Det heter jo sko, ikke sant? For presten med sko. Nei, hesten. Hesten på to, nei, hesten på fire. Godt nyttår for alle med krav og sko, og hesten på fire, og kua på to. Nei, men Doffen da, hva er nå dette for noe da? Det er nyttårssang for dyra. Er det ikke det vi holder på med da? Godt nyttår, sa presten. Nei, sa hesten. Sa hesten, den sa vel ikke noe. Ja, det var vel presten som sa det da. Godt nyttår med kravet. Nei, med sko. Nei, med klave. For hesten med klave og presten på to. Nei, la oss ta hele klassen nå da. Alle sammen nå. Godt nyttår for alle på fire og to. For kua med klave og hesten med to. Ja, det var bra. Bra, det var bra.